har godt, gode tanker for ditt liv. Han ønsker ikke at du skal ha det vondt på noen måte, men han ønsker at du skal ha det godt, som jeg har lest ut fra disse skriftene her nå. Gud ønsker at du skal ha det godt, at du ikke skal være motløs, at du ikke skal være fryktsom, men at du skal ha håp. Hei, velkommen til den undervisningen som jeg skal ha for deg i dag. Og i dag så skal jeg begynne på en spennende serie, som jeg har kalt for at Gud ønsker at du skal ha det godt og være ved god helse. Og så det handler om helbredelse, egentlig. Så det er på en måte det tema som jeg vil ta opp, er dette med helbredelse. Men ikke bare for våre fysiske kropper, men det handler også om psyken vår også. Om det psykiske også. Så følg med meg på denne spennende serien. Og husk at du kan følge med meg på bibelundervisning.com eller nettbibelskolen.com. Jeg har to sider der. Og denne serien vil jeg først og fremst faktisk legge ut på nettbibelskolen.com. Og hvis du ønsker å få oppdateringer om ny undervisning, om nye deler, og denne undervisningen vil jeg ta opp i deler. Så jeg vil legge ut nye undervisninger sånn omtrent hver uke. Det blir kanskje noen uker jeg vil hoppe over, men stort sett hver uke så vil jeg legge ut nye deler av denne undervisningen. Så gå til nettbibelskolen.com og meld deg på mine online-seminarer der. Og så vil du få oppdateringer når nye deler blir lagt ut. Og også at du har skrevet ned en tekst her også. Og den teksten er kun tilgjengelig hvis du ønsker å melde deg på. Og det er helt gratis. Du trenger ikke å betale noe. Men jeg vil oppfordre deg og oppmuntre deg til å gi en gave hvis du har mulighet til det. Vi setter veldig stor pris på det. Jeg setter veldig stor pris på det hvis du ønsker å kunne støtte oss. Og finn ut mer hvordan du kan støtte oss og hva du støtter hvis du går på sidene mine bibelundervisning.com eller på nettbibelskolen.com. Og jeg vil også legge det ut som ukens undervisning på bibelundervisning.com. Og så følg med meg også på Spotify og på Apple sin podcast. Så følg med meg på disse forskjellige stedene. Og på bibelundervisning.com. Så følg med meg, og da vil du få en ukentlig oppdatering der. Ok, så vi setter i gang med denne undervisningen. Og jeg håper, det jeg ønsker med denne undervisningen, er at du skal få håp, at ikke du skal, hvis du sliter med et eller annet på et eller annet nivå, og det trenger ikke være rent fysisk heller, det kan være psykisk, som sagt. Hvis du sliter på en eller annen måte, så ønsker jeg at denne undervisningen skal få lov til å være med på å hjelpe deg, og løfte deg opp, og være oppmuntrende for deg. Ikke fordømmende, ikke at du må prøve å prestere noe, prøve å få til noe. For det med helbredelse, på mange måter så har det på en måte blitt litt sånn, jeg på å si, det er en del følelser som kommer opp, og en del, kanskje en del erfaringer også som man har, som kommer opp når vi snakker om dette temaet. Og det kan være forskjellige reaksjoner vi kan ha når vi hører dette temaet. Så nesten i disse dager så er det nesten et vanskeligere tema å ta opp enn det var kanskje for en 10-20-30 år tilbake. Da var det mer kontroversielt også å snakke om helbredelse, men nå er det liksom blitt litt mer sånn, på en måte litt mer oppbrukt på en måte. For det er mange som tenker at ja, dette har jeg hørt før. Det er ikke en og en som på en måte snakker om helbredelse og så videre. Og kanskje gir deg fordømmelse. Fordi mange har opplevd fordømmelse i forbindelse med dette her. Eller at temaet er så oppbrukt i dag, at i disse dager så sparer meg for det på en måte. Sparer meg for, jeg vil ikke ønske ikke å høre om det lenger, jeg har hørt det så mange ganger. Og jeg har prøvd det så mange ganger. Kanskje du sliter med en sykdom, og du tenker at det nytter ikke for meg. Jeg kan ikke bli fri. La meg bare si dette også til å begynne med, at jeg var syk i mange år. Jeg var syk i over 10 år. Og jeg sleit med en uhelbredelig matallergi og sykdom. Og det var ikke bare mat faktisk, det var dufter og sånne ting også, som jeg reagerte på. Jeg fikk hodepine, pusteproblemer, hadde vanskelighet med å sove om natta og så videre. Så jeg var veldig tynn, fordi jeg kunne ikke spise så mange ting. Så jeg har et vitnesbyrd på det. Og det jeg kommer til å gjøre utover denne undervisningsserien, er å gi deg noen sånne små på en måte, historier fra mitt eget liv. Og som både kan inspirere deg, og også ønsker jeg å være ærlig med deg også. Og i dag så ønsker jeg gi deg en sånn historie om det.
Men først så vil jeg si dette her, at ikke tenk at ikke en og ikke en som vil gi fordømmelse, og en slags som vil, vil gi deg på en måte en slags 10 steg til seier over sykdom. Ja, det er ikke det jeg ønsker. Men jeg ønsker at du skal gi deg, at du skal få håp. Jeg ønsker å gi deg håp. Jeg ønsker å gi deg tro. Tro på at det finnes en god Gud. Og at han ønsker det beste for deg. Han er, at Gud han er en god far, som har omsorg for sine barn. Og i denne undervisningen så ønsker jeg å minne deg på det. Eller hvis du ikke du vet om det, så ønsker jeg å fortelle deg det. At Gud han faktisk er glad i deg. Og vi trenger en reprogrammering, mange av oss. Vi har tenkt på Gud på en feil måte. Og jeg skal ikke gå inn på det så mye. Jeg kommer til å ta det opp litt, men ikke så mye i denne undervisningen. Om å få det rette gudsbildet. Og jeg har annen undervisning der ute, som går ut på dette her med gudsbildet vårt. Så få med deg den. Den ligger også på Nettbibelskolen. Og det handler om full opp gjenopprettelse, har jeg kalt det seminaret. Som går for så vidt i tråd med dette, denne undervisningen jeg skal ha for deg, eller denne serien her, som handler om helbredelse. Men nøkkelen er at vi må vite det. At vi må ha det rette bildet av hvem Gud er. Og det er faktisk nøkkelen til helbredelse. Og det er de nøkkelene jeg ønsker i deg i løpet av denne undervisningen. Men jeg ønsker å gi deg noen historier, som sagt. Og jeg ønsker å ta med en historie i dag. Og, som på en måte gjenspeiler litt av det jeg har sagt nå. Og, fordi jeg selv har hatt dårlige erfaringer med helbredelsepredikanter eller helbredelses forskjellige måter som menigheter har praktisert dette med helbredelse. Og noe av det har på en måte skuffet meg og ikke hjulpet meg så mye. Mens andre ting har hjulpet meg også. Så det er ikke, liksom ikke bare svart-hvit, men jeg har opplevd begge deler. Og jeg tror kanskje du også har opplevd det. Hvis du har vært syk, så har du kanskje prøvd på mye. Og jeg prøvde på veldig mye. Både med å ikke spise visse ting og prøve å unngå å spise visse ting og tenkte at hvis jeg bare får den rette dieten så vil jeg bli frisk brukte noe med naturmedisiner og jeg prøvde den måten men det fungerte ikke så jeg prøvde på en måte prøvde å finne helbredelsespredikanter rundt omkring i hele verden faktisk helt fra USA til Singapore og Norge og for så vidt men jeg oppsøkte ja helbredelsestjenester og så videre. For det var desperat. Etter å finne ut noe. Etter å finne et svar. Til slutt så fant jeg et svar. Og det var kanskje annerledes enn det jeg trodde. Men jeg har hatt noen dårlige erfaringer underveis. Jeg ønsker å ta med en historie da jeg var på besøk i USA. Og det var egentlig en annen tjeneste som jeg var og besøkte. Men jeg hadde hørt om denne menigheten som hadde en pastor som jeg kjente til fra før. Og jeg tenkte at jeg har lyst til å dra til denne menigheten og være med på et søndagsmøte der. Så jeg var på et møte der, og etter møtet så hadde de på en måte en slags tjeneste der de ba for syke. Og en del av praksisen når de ba for syke, det var at de hadde brødsbrytelse. Og det var to ting som jeg reagerte på. Det var sukker, som var i saft, og brød. Så når jeg kom inn der, så sa jeg at jeg vet ikke om jeg kan spise dette, for jeg kommer til å bli ganske dårlig når jeg tar dette her og spiser dette her. Og så husker jeg at vedkommende sa en veldig sånn krass tone til meg at ja, men du må jo tro. Du må jo ha tro. Så jeg følte meg på en måte presset til å ta dette her, ta brødsbrytelsen. Og de hadde ikke noen alternativer heller. Det finnes alternativer i dag der du kan kanskje bruke vann, eller du kan bruke noe som ikke inneholder gjær eller sukker i hvert fall. Men de hadde ikke noe sånt nå. Så det sa, du må ha tro. Så du må gjøre dette her. Du må ha tro på at du blir helbredet. Så til slutt så følte jeg meg presset til å gjøre det. Så jeg tok brød, jeg tok vin eller den saften. Og jeg spiste det. Og resten av den dagen så lå jeg flatt ut på senga mi. Hadde pusteproblemer og så videre. Og ingenting skjedde. Jeg ble mye verre. Og jeg følte meg presset. Jeg følte en dårlig samvittighet også. Jeg følte at jeg har ikke tro nok. Jeg har dårlig tro. Det er noe feil med meg. Og jeg får ikke dette til.
kommer nok aldri, kanskje kan skje med andre, men det kommer ikke til å skje med meg. Det var min opplevelse først, eller ikke første opplevelse, men det var min opplevelse der, som jeg skal ta med deg først i denne undervisningen. Og jeg vet at kanskje ikke den så oppmuntrende for deg, men jeg har også noen oppmuntrende ting, hvordan jeg blir frisk også, og jeg skal ta med det etter hvert i denne undervisningen. Så skal jeg ta med hvordan jeg blir frisk også, og jeg skal ta med noen små snutter i min helbredelsesprosess også. Så, men la oss gå tilbake igjen til undervisningen her. Og vi må vite dette her om Gud, er at Gud, han ønsker oss det beste. Så fra 3. Johannes 2, så står det dette her. Du elskede, han ber om at du må ha det godt i alle ting, og være ved god helse, slik som også din sjel har det godt. Og jeg tror at dette her er Guds vilje. Jeg tror at Gud ønsker dette for oss, fordi han er en god far, fordi han er en Gud som elsker oss, så ønsker han at vi skal ha det godt. Jeg har 3 døtre, en datter nå på litt over 2 år, og jeg ønsker overalt at de skal ha det godt, at de skal ha det bra. Spesielt min datter var syk ganske nylig også, men min aller yngste datter. Å se et barn på 2 år være syk er vanskelig av og til. Og jeg ønsker det beste. Jeg ønsker ikke at hun skal være syk. Jeg ønsker at hun skal være frisk og rask og leke og le og så videre. Det gjør et farshjerte ganske vondt når jeg ser at mitt barn lider, men mitt barn har det vanskelig. Så jeg ønsker det beste for mitt barn, for mine barn. Og slik er Gud også. Hvorfor? Hvis jeg er slik, og jeg er ond i forhold til hvordan Gud er, ikke sant? Ikke det at jeg er ond, men i forhold til Gud, hvis du kan sammenligne meg med Gud. Gud er så mye bedre far enn det jeg kan klare å være. Ikke sant? Så hvorfor skulle ikke han ønske det samme? Hvorfor skulle ikke han ha det samme farshjerte imot oss, slik som jeg har imot mine døtre? Så derfor så har jeg tro på det, at det er Guds vilje at vi skal ha det godt. Derfor så tror jeg også at det er Guds vilje, at helbredelse er Guds vilje. La meg gå videre her til å lese noen skriftsteder for deg i begynnelsen her. I 2. Timoteus 1,7. For Gud har ikke gitt oss fryktens ånd, eller motløshetens ånd, står det i noen oversettelser, men en ånd av kjærlighet, kraft og et sunt sinn. Så dette her er på en måte direkte oversatt av King James. Men Gud har gitt oss en ånd av motløshet eller frykt. Gud ønsker at vi skal ha håp, at vi skal ha oppdage hva kjærlighet er, at vi har kraft, og at vi har et sunt sinn, et sinn som ikke er, kan si, full av frykt og så videre. Full av motløshet og så videre. Men han ønsker at vi skal ha et sunt sinn, at vi skal tenke godt. Og dette her med vår helse og hvordan vi tenker, det henger veldig nøye sammen. Og det kommer jeg tilbake igjen til i denne undervisningen. Men husk dette her også. I Johannes 10,10 så står det dette her. Tyven kommer, ikke for noe annet enn for å stjele, drepe og ødelegge. Men jeg er kommet for at dere skal ha liv, og det i overflod. Og dette var noe som Jesus sa til oss. Han sa det til oss også. Men du kan lese det i Johannes. Og det gjelder for oss alle. At jeg er kommet, sier Jesus. Jeg er kommet for at dere skal ha liv, og liv i overflod. Og jeg vet at det livet som jeg levde når jeg var syk, det var ofte ikke et liv. Det var et vanskelig liv. Det var et problematisk liv. Jeg ønsker ikke å stå opp om morgenen. Mange ganger så ønsket jeg å dø, faktisk. Og det var ikke et liv. Og det var ikke slik som Gud ønsket at jeg skulle leve. Og da tyven som kom for å stjele. Og vi har en tyv, det er en fiende der som ønsker å stjele våre liv. Som ikke ønsker at vi skal oppleve det som Gud har for oss. Det livet som Gud hadde tenkt for oss. Det gode livet som Gud hadde tenkt for oss. Gud har gode planer for deg. Gud har gode tanker for ditt liv. Han ønsker ikke at du skal ha det vondt på noen måte, men han ønsker at du skal ha det godt, som jeg har lest ut fra disse skriftene her nå. Gud ønsker at du skal ha det godt, at du ikke skal være motløs, at du ikke skal være fryktsom, men at du skal ha håp. Og
For noen er dette nesten overraskende å høre at Gud faktisk ønsker at du skal ha det godt, og være ved god helse, slik som også dine sinn og tanker har det godt. Og som sagt, så vil ikke den undervisningen som jeg har for deg i dag, den vil ikke bare handle om fysisk helbredelse, men den vil også handle om at din sjel, vår sjel og ånd, skal ha det godt. For alle disse tre tingene henger sammen. Hvis vår ånd og sjel ikke har det godt, vil også det påvirke våre kropper. For å forklare dette nærmere, hvis du opplever for eksempel mye av en eller flere av disse tingene, som fordømmelse, og fordømmelse er nummer én, jeg vil bare si det. For det er som det vi, jeg mener, det vi ofte møter når det kommer til helbredelse. Det er at vi har fordømmelse. Vi føler at vi ikke tror nok, som jeg nevnte i min historie. Jeg føler at jeg ikke tror nok. Jeg må prøve å ta meg sammen, jeg må prøve å tro mer. Hvis jeg bare kan tro mer og tro nok og komme opp i et visst nivå av tro, så vil gjennombruddet komme, så vil jeg få helbredelsen, og så videre. Så derfor så er det viktig med dette med fordømmelse, at vi tar fatt i det, først av alt. Og det er noe som jeg kommer til å ta opp i denne undervisningen. Hvordan kan du bli fri det? Hvordan kan du bli fri fordømmelsen? Så fordømmelse, selvfordømmelse og selvforakt, og for så vidt går disse tingene litt sammen. Men en annen ting er på selvmedlidenhet, bitterhet, frykt, depresjon, sinne, sjalusi, frykt for avvisning, og frykt generelt, egentlig. Og hvis du har disse følelsene, dette er følelse mye av det, ikke sant? Og hvis du har disse følelsene over en lang periode, så kan det påvirke deg. Så vil det påvirke deg. Det vil påvirke din psyke først og fremst. Men etter hvert så vil det også kunne påvirke faktisk kroppen din. Det vil påvirke nattesøvnen din. Du sover ikke godt om natta. Og jobben din, og kroppen din jobber ikke som den skal, når du ikke sover godt om natta. Og så flere ting kan begynne å skje, når man har ting over lengre tid. Nå snakker jeg om at du plutselig er redd for noe, eller har på en måte kjærlighetssorg for en periode, eller er sjalu på noen en liten periode. Nå snakker jeg ikke om det, men jeg snakker over lengre tid. Disse tingene kan påvirke din kropp. Og spør gjerne en lege om ikke en langvarig stress, som disse tingene er egentlig. Hvis du har frykt, hvis du har sjalusi over lang tid, sinne og så videre, depresjoner og så videre, så er det stress på kroppen din. Som er en form, og det er en form for frykt. Så spør en lege om ikke stress, langvarig stress, kan påvirke immunsystemet ditt og kroppen din. Og de vil ofte si at jo, det stemmer. Det er ikke kristne som snakker om disse tingene. Og at disse tingene henger sammen. Og disse tingene, det kalles for, på engelsk så heter det mind-body connection. På kroppen, på norsk så blir det liksom rart, synes jeg. Det blir liksom sinn og kropp forbindelsen. Så jeg liker egentlig mind-body connection bedre. Men det lyder ikke så bra på norsk. Men det er en forbindelse mellom hva vi tenker i vårt sinn, og hvordan kroppen reagerer på det vi tenker. Det vi tenker vil påvirke vår kropp. Og igjen, jeg vil bare advare deg, ikke advare deg, men jeg vil oppmuntre deg egentlig her. Til ikke bare, ja, jeg har hørt det før, eller ja, det kan ikke stemme, eller du føler deg fordømt. Du tenker at, ja, jeg burde ha tenkt annerledes. Jeg vet at jeg har masse fordømmelse, jeg vet at jeg har masse sjalusi, eller jeg har masse frykt, jeg er redd for dette her, og så jeg har ikke lyst til å lytte på dette her lenger nå, jeg bare føler meg fordømt nå. Ikke tenk slik, for dette her er faktisk gode nyheter for deg. Dette kan faktisk være med på å hjelpe deg. Hjelpe deg til å bli fri, til å bli frisk. For det som er viktigst av alt, det er å holde fast på dette her. Gud er kjærlighet. Det er det viktigste å holde fast ved. Og det vil roe ned ditt immunsystem. Det vil roe ned dine tanker. Og tenke, og vi kan bruke et ord som meditere, det er jo at det er litt sånn, et ord som man ikke som er litt sånn tabu i kristen sammenheng, i hvert fall i noen sammenheng. Men meditere betyr egentlig på å tenke på det samme om og om igjen. Og nå snakker jeg om det tingene. Du må tenke på det samme om igjen. Og tenk på Gud om og om igjen, om at Gud er for deg, Gud er kjærlighet. Tenk på det om og om igjen. Og det vil gjøre noe med ditt stressnivå. Det vil gjøre noe med din frykt. Det vil gjøre noe med din motløshet og så videre. Og det kan jeg skrive under på. Så ikke bli mismodig når jeg underviser disse tingene her.
Så I legevitenskap så kalles alle disse negative tingene, de negative følelsene som jeg har nevnt her over, og for frykt og så videre. De kaller det for stress, rett og slett. Men all stress forbundet med frykt også. All stress som vi har på en eller annen måte forbundet med frykt. Enten det eksamen som du må bestå, tidsfrister på jobben som du må holde, om det møter du ikke må komme for sent til, eller det kan være bekymring, frykt for avvisning, selvforakt, sinne og så videre. Alle disse former en form for stress som har sin rot i frykt. Og det sier seg faktisk at 80%, noen kilder sier til og med opp til 90% av alle sykdommer som mennesker sliter med, har sin rot i denne forbindelsen mellom vårt sinn og det vi tenker og vår kropp. Og det ganske høyt. For det veldig mange ting som henger sammen med nettopp det vi tenker, med hvordan vi føler og så videre. Og det igjen, at dette her gode nyheter for deg. Det ikke dårlige nyheter. Det ikke noe du skal føle deg fordømt for, men det kan gi deg håp. Og dette, når jeg hørte dette her første gang jeg også, så ga det meg faktisk håp. Og det det jeg ønsker å gi deg. Jeg ønsker å gi deg håp. Som en kristen, så vet vi at vi har en fiende. Og kan det være at denne fienden som vi har, som heter djevelen, vet om disse tingene? Vet om at det en forbindelse mellom det vi føler, det vi tenker og det vi føler, og det som skjer i vår kropp? Og kan det være at han faktisk har brukt det til å gjøre oss syke? Du vet, det mange mennesker som går for langt på disse tingene her, når det kommer til sykdommer. Man omtrent demoniserer alle sykdommer, på en måte. Alt fra djevelen. Det djevelen, dette her, og denne sykdommen her, djevelen, og djevelen, og djevelen. Og man snakker om djevelen hele tiden. Da det ikke Gud som står bak sykdommen, jeg tror ikke det, men det som viktig å se, det at grunnen til at vi har blitt syk, at vi ofte har blitt lurt av en fiende, som har fortalt oss at hold fast på den bitterheten, hold fast på den sjalusien, hold fast på den frykten som du har, på en måte, eller den bekymringen. Vær bekymret for dette her. Kan det være at fienden har brukt tanker som det? Brukt tanker til å faktisk gjøre oss syke? At faktisk ikke sykdommen i seg selv demonisk, men noen ganger så har vi en kamp her oppe. Og noen ganger så har kanskje fienden vunnet den kampen om dine tanker. Og det har faktisk vært med på å kanskje gjøre deg syk. Så jeg tror at mange av oss har blitt lurt. Lurt av fienden. Og hans våpen, så først og fremst tanker som kommer imot deg. Bibelen snakker om dette her, om å ta tanker til fange. Mot lydigheten mot Kristus. Alt stort og stolt som reiser seg mot kunnskapen om hvem Gud er. Den sanne kunnskapen om Gud er. Og det er det fienden ønsker å gjøre. Han ønsker å rive ned den sanne kunnskapen om hvem Gud er. Han ønsker at du skal være bekymret. Han ønsker at du skal være deprimert. Han ønsker at du skal være motløs. Han ønsker at ikke du skal føle at du har vært noen ting i det hele tatt. Han ønsker at du skal se ned på deg selv, forakte deg selv, at du skal sitte fast i fordømmelse. Det er hva han ønsker med deg. Det er hva fienden ønsker at du skal oppleve. Og når vi har de tingene, så kan det føre til at vi får reaksjoner i kroppen vår. Og tidlige reaksjoner som vi kan se etter, faktisk dette her på søvn på natta. Sover jeg godt om natta? Hvis du ikke sover godt om natta, så finn ut hvordan du kan sove godt om natta. For det faktisk en nøkkel. Hvis du har en vanskelighet med å sove, og du er veldig bekymret og tenker mye, så finn ut hvordan du kan sove bedre. Og selv om du måtte gå til en lege for å sove bedre om natta. Jeg vil ikke 100%, ikke sant? Det er ikke det beste. Men hvis du må, så må du. Og hvis du går på ting som gjør at du kan sove godt om natta, så gjør det. Du er fri til å høre det. Men vi kan også bli lurt av dette her, at vi tror at det bare har noe med maten som vi spiser, for eksempel. Hvis du bare spiser litt mindre, eller hvis du spiser litt sunnere, og så videre, så hvis du bare har med det gjør, så vil jeg bli frisk. Og jeg tror at det har noe for seg. Jeg sier ikke at du skal spise hamburger hver dag, og pizza og sånt noe. Det
det vil ikke være bra for ditt immunsystem. Sukker og sånne ting vil faktisk svekke ditt immunsystem. Så jeg snakker ikke om at du ikke skal tenke over de tingene i det hele tatt. Men jeg tror det dypere enn det. Mange som så opptatt av kosthold og så videre. Men det ligger så mye dypere enn det. Og det i seg selv det å være bekymret for kosthold, det kan i seg selv faktisk være med på å gi deg en frykt. Og tenk om jeg spiser det. Nå spiste jeg for mye av det. Og det fører til fordømmelse, eller det kan føre til en slags frykt, ikke sant? Eller bekymring på en måte. Jeg har spist dette her. Nå spiste jeg en svær pizza i dag. Nå blir jeg sikkert dårlig i morgen. Eller nå svekker du immunsystemet mitt. Og så blir du redd. Men så er det ikke sukker og de tingene der som egentlig er problemet i hovedsak. Men det som er problemet er at du er redd for det. At du begynner å bli redd for maten. Og det var mitt. Det var en av de nøklene jeg så. Fordi jeg hadde også allergier. Matallergier. Jeg trodde jeg hadde det. Og det var reelt. Det var ikke det at jeg ikke var reelt. Men jeg spiste noen ting, og jeg reagerte rent fysisk på det. Jeg hadde pusteproblemer. Jeg fikk vondt i hodet. Det var rent fysisk så merket jeg det. Men jeg merket også at når jeg begynte å ikke bli redd for hva jeg spiste lenger, jo mindre jeg ble redd for hva jeg spiste, jo bedre ble jeg. Og det overrasket meg. Og da faktisk etter hvert så at jeg ble fri. Fordi jeg begynte å tenke at dette her, at det er ikke maten i seg selv, men det er hvordan jeg tenker. Så, men et godt kosthold, jeg ønsker å si det også, et godt kosthold er med å hjelpe deg. Det hjelper deg å gi deg godt immunsystem. Så et sunt kosthold er bra. Men ikke gå for langt på det. Ikke stress med det. Spis sunt, men ikke stress. Det er på en måte mitt råd til deg. Så i denne undervisningen, etter en sånn innledning i dag, så ønsker jeg at du skal finne ut av hvordan vår sjelefinne har lurt deg og lurt oss. Hvordan han ofte har gjort oss syke, både i sjel, sinn og kropp. Og den vil hjelpe deg til å bli fri. Og jeg vil gi dem noen nøkler, enda noen dypere nøkler egentlig, det jeg gitt deg i denne undervisningen her, første undervisningen i dag. Enten om det er sykdommen du sliter med, eller om det er stress, eller frykt, eller bekymring, så ønsker jeg å være med på å hjelpe deg til å bli fri, til å bli fri fra de tingene. Og jeg snakker ikke om en slags utopia, et liv der ingenting vil møte deg, ikke bekymring vil møte deg, eller frykt vil møte deg, eller noe sånt nå. Jeg snakker ikke om det. Men jeg snakker om hvordan du kan faktisk klare å ikke ligge under for det hele tiden. Ikke ligge under for frykt, ikke ligge under for bekymring hele tiden. Men hvordan du kan få lov til å leve i den friheten som Kristus har kalt deg til å leve i. Fordi Gud har et liv for oss. Liv og liv i overflod, som han ønsker at vi skal leve i. Og det er ikke sånn at vi 100% klarer det alltid. Jeg snakker ikke om det heller. Men jeg snakker om hvordan du kan, på en daglig basis, kan oppleve. Og vi står i en kamp også i daglig. Men hvordan du kan daglig basis få lov til å bare gi ting over til Gud. Og hvile i Gud. Og vite at han er med deg. Og det tar litt, du trenger å praktisere litt for å oppleve det, men det er ikke noen slags ti steg heller. Men det handler bare om å hvile. I Bibelen snakker om det her, stress, jeg har på å si ikke stress, men hva står det i Hebreerne? At strev etter å komme inn i hans hvile, egentlig. Strev etter å komme inn i hans hvile, og det er det handler om. Og Gud han ønsker å lede deg til seier. Og i 2. Korinterbrev 2,14 så står det at men Gud være takk som alltid leder oss til seier i Kristus. Og som med oss gjør duft av hans kunnskap kjent på et hvert sted. Så Gud ønsker å lede oss til seier. Altid. Og lede oss vil ikke si at vi alltid har det. Men han vil lede oss til det. Så han vil alltid lede oss til seier. Det er hans ønske, det er hans hensikt med ditt liv, er å lede deg til seier i alle ting. For så at du kan også være en veldutt for andre. Og det også har jeg også sett når du har et vitnesbyrd, som du kan fortelle, så sprer du på en måte en velduft til andre. Det lukter godt, på en måte. Det er noe som tiltrekker andre. Når de ser hva Jesus har gjort i ditt liv, når de ser hvordan du lever, når de ser din glede, når de ser din fred, når de ser ditt liv,
så vil de begynne å spørre, hvordan kan vi få dette livet? Hvordan kan vi oppleve dette livet? Hva det som spesielt med deg? Jeg har fått folk som har spurt meg det. Jeg husker jeg var på en, jeg jobbet på en fabrikk for en del år tilbake, eller ja, 10 år, det vel 25, jeg husker ikke nå, nesten nå, det vel 25 år tilbake, som har jobbet på en fabrikk, og jeg husker at når jeg sluttet på fabrikken, så var det noen som kom til meg og sa dette, det er noe spesielt med deg, Tore, som ikke er med andre. Jeg følte meg ikke så veldig spesiell, egentlig. Men jeg hadde på en måte en slags, på den tiden så husker jeg at Gud jobbet mye med meg, og jeg hadde på en måte en slags en ro, og en hvile, og jeg sa ikke så mye heller, jeg var på en måte mer stille av meg, og jeg sa ikke, jeg pratet ikke så veldig mye. Men allikevel så de menneskene at det var noe spesielt med meg. Noe som, de så noe av Jesus i meg. Og de fortalte meg, de sa det konkret til meg. Jeg kan se noe av Jesus i deg. Jeg har fått noe av en person som faktisk sa til meg. Og det, du vet at det er det vi skal være til denne verden. Vi skal være en velduft. Og når vi har vitnesbyrd, når vi ser, når vi kan fordele til andre mennesker, Guds fred, Guds kjærlighet, Guds glede og så videre, og hva Gud har gjort i våre liv, så vil det tiltrekke andre mennesker. Vi trenger ikke alltid å si så mye heller. Mennesker vil bli trukket til oss på grunn av det, og de vil begynne å spørre oss. Hvorfor er det slik? Hvorfor er du sånn? Og så kan vi fortelle dem de gode nyhetene. Og jeg har sett det i flere tilfeller. Men vit at her, Gud ønsker at du skal ha seier i alle ting. I Efeserne 6:13, la meg avslutte med det. Ta derfor Guds fulle rustning på deg, så rustning på, for at dere kan være stand til å stå imot på den onde dag, og bli stående etter å ha overvunnet alt, eller etter å ha vunnet seier i alle ting, står det i en oversettelse. Og igjen, la meg bare si det, at jeg har vært igjen denne kampen. Jeg vet hva det vil si å stå i en kamp. Og fremdeles så kan jeg stå i forskjellige kamper. Jeg tror ikke at vi kommer til å bli fri i alle kamper før vi kommer til himmelen. Så fremdeles i dag så står jeg i kampen, men jeg har stått i en veldig hard kamp imot den sykdom som holder på å ta livet mitt. Og jeg har vunnet seier i dag. Gud ønsker at du skal vinne seier over det, over den sykdom som du sliter med. Han har faktisk allerede gjort det. Gud vant seier over sykdom allerede. Han ønsker at du skal oppleve det, og ta det imot, og finne ut hvordan du kan ta det imot. Og det er det jeg skal undervise mer om i denne undervisningen om helbredelse. Så helt til slutt, følg med på denne undervisningen som jeg har, denne serien, og den kommer nok til å gå over et, kanskje til og med et års tid, mer eller mindre. Følg med på mine sider, bibelundervisning.com eller på nettbibelskolen.com. Dette seminariet i sin helhet vil bli lagt ut på nettbibelskolen.com. Men jeg vil også legge det ut som ukens undervisning på bibelundervisning. Så gå til mine sider på nettbibelskolen.com og meld deg på dette seminaret. Dette online-seminaret, eller nettbibelskolen. Og da kan du også få en pdf-fil etter hvert. Du kan også laste ned en pdf-fil. Nå i begynnelsen tar opp den undervisningen, så vil ikke denne pdf-filen være der. Men når jeg er ferdig med den undervisningen, så vil jeg legge ut en pdf-fil. Og du kan lese denne undervisningen. Så gjør gjerne det. Og meld deg på. Og få med deg denne serien som jeg har, som jeg virkelig har tro på, kan være med på å sette deg i frihet, og virkelig kan være med på å hjelpe deg. Og ikke bare hjelpe deg, men du kan også bruke dette til å hjelpe andre mennesker igjen også. Så det hadde jeg for deg i dag. Gud velsigne deg. Og husk dette her også, at disse tingene som jeg både gjør på nettet, men jeg står også en misjonstjeneste ute i Nord-Thailand, og jeg når ut til et unått folkeslag, blant annet. Og vi trenger støtte i det vi gjør. Så hvis du skulle ønske å gi en gave, så føler jeg fri til å gjøre det. Bruk en kontonummer du finner på skjermen her, eller du kan bruke Vips på 99354. Vips 99354. Og hvis du melder deg på, så tenk virkelig på om du skulle gi en gave som en støtte til dette online-seminaret og nettbibelskolen. Ok, det var det jeg hadde for deg i dag. Gud velsigne deg, og husk å komme tilbake igjen neste gang også. Gud velsigne deg.